Jonas Gahr Støres popularitet som statsminister har falt kraftig siden valget i fjor høst. Da sa et klart flertall at de ønsket ham som statsminister framfor Høyre-leder Erna Solberg. Men så snudde det, og mens oppslutningen om Støre har gått rett nedover, har Solbergs popularitet steget jevnt og trutt. 49% av de spurte mener nå at Høyres leder er best skikket til å være statsminister. Hei, hei. Å, så hyggelig å høre deg. Populær på gata i Arendal og blant velgerne. For i NRKs ferske måling sier 49% at Erna Solberg er best skikket til å være statsminister. Veldig hyggelig. Det er, jeg skal innrømme det at gode meningsmålinger er mye gøyere enn dårlige meningsmålinger. Hvordan forklarer du disse tallene? Nei, de stemmer vel også med meningsmålingene for øyeblikket hvor Høyre gjør det veldig sterkt. Og jeg tenker at det er velgerne som gjør sin dom, og forklare det for, synes ikke jeg, liksom min jobb å gjøre. Stor dag for førsteklassingene på Stinta skole i Arendal. Vær så god. Takk, statsminister. Vær så god. Men takknemligheten er ikke like stor hos velgerne, for Støres popularitet har falt kraftig siden valget. Det er jo tøffe tall, da, men jeg forklarer det med det bildet du ser i meningsmålinger nå. Vi står midt i ganske tunge kriser i landet som treffer folk. I fjor var Støre mer populær enn Solberg, men nå er rollene snudd. Jeg er litt overrasket over det, det skal jeg innrømme. Men samtidig så er jo jeg blant de. Sånn sett så er jeg ikke overrasket. Jeg synes ikke at regjeringen gjorde en så god jobb som de burde. Jeg tenker at han har vært statsminister i en vanskelig periode. Så det er ikke sikkert jeg har tillit til Erna heller, men nei. Jeg synes det er litt vanskelig nå. Verden er litt rar. Hva kan du gjøre for å overbevise velgere som har da mistet troen på deg som statsminister? Jeg har tro på den politikken vi fører. Ikke sant? Nå er det stor støtte til at du kan betale strømregningene. Vi sikrer strømforsyningen vår. Det er det store temaet i debatten. Så det er å forklare det, og så er det å være ute og møte folk. Å møte folk flest, gjerne i helt nye roller, er noe for Solberg også. Som drømmer om en ny periode som statsminister. Akkurat nå synes jeg at det er veldig gøy. Jeg synes at jeg har mye mer å gi.